dykking i strøm. I denne delen lærer du hva strøm er, hva som forårsaker den, og hva du må gjøre når du dykker i strøm. Du vil også lære om hvilke teknikker som kan brukes under et strømdykk, og hvordan du kan utnytte strømmen til din fordel. Dykking i strøm. Havstrømmene er havets dronning. Uten strømmene ville vi ikke hatt det rike dyre- og plantelivet som gjør dykking så spennende. Havgifter, myke koraller og mange andre livsformer fôres takket være næringsstoffene som strømmen transporterer. Det finnes forskjellige typer strømmer. En langsgående strøm, for eksempel, er en bevegelse av vann parallelt til kysten. I denne situasjonen må du velge nøye hvor du går ut i vannet, og hvor du kan gå tilbake igjen til land. Hvis du dykker fra land, må du velge det enkleste utgangspunktet, og så etablere et inngangspunkt lengre oppstrøms. På denne måten vil du unngå å måtte gjøre den lange, slitsomme svømmeturen mot strøms på tilbaketuren. En strømrevne er en annen type strøm. Denne kan dannes i områder med gradvis hellende havbunn når bølgene bryter og transporterer vann mot kysten. Strømrevnen dannes av vannet som er på vei tilbake mot havet. Alle disse strømmene vi har nevnt til nå er midlertidige. Det finnes også permanente havstrømmer forårsaket av forskjellen i salt- og havnivå, jetstrømmene og jordas rotasjon. De sterkeste strømmene en dykker kan møte er de som skapes av tidevannet. Dette kan variere stort utifra hvor vi befinner oss på kloden. I noen områder er tidevannsforskjellene bare noen få centimeter, så strømmen kan knapt merkes. I andre områder kan forskjellen være flere meter, og strømmene kan være så sterke at det er umulig å svømme mot dem. Heldigvis kan tidevannet forutses. Mange land har høy- og lavvann rundt hver sjette time. Så i løpet av bare én dag er det to ganger høyvann og to ganger lavvann. Men siden tidevannet også påvirkes av kystens utforming, kan dette variere. Videre er tidevannsforskjellene større i perioder med ny- og fullmåne, og varierer mindre under den første og siste månefasen. Åpenbart er strømmen mer intens på dager hvor tidevannsforskjellene er større. Det finnes likevel to øyeblikk når strømmen stopper, ved flo og fjære. På disse tidspunktene stopper vannet og endrer retning. Da er strømmen minimal og av og til helt fraværende. Ved å bruke lokale tidevannstabeller kan du finne ut tiden for flo og fjære og tidevannsforskjellen. Strømdykking og utstyr. Den største faren ved å dykke i en strøm vi ikke hadde forutsett, er at den kan få oss til å endre dykkeprofilen, ruten eller drastisk øke luftforbruket. Havner du i en strøm du ikke hadde forutsett, så husk at det er veldig usannsynlig at en strøm plutselig oppstår. Du har sannsynligvis svømt inn i den, så det er nok å bare snu tilbake noen meter, og du vil være ute av strømmen. I tilfelle en strøm blir sterkere, sannsynligvis grunnet tidevannet, kan fenomenet påvirke store områder, og du bør avbryte dykket. Møter du vanskeligheter på grunn av strøm, kan du holde fast i en sten eller lignende på havbunnen. Stiger du til overflaten, kan du drive av gårde med strømmen.
Hvis en oppstigningsline er satt opp, bør du holde fast i denne med hendene dine, eller bruke en spesiell utstyrsdel, kjent som en John Line. Ikke glem at strømmen også kan variere med dybden. Den er som regel svakere nærmere bunnen, men den kan også oppstå bare i dette laget, eller noen meter under overflaten. En opp- eller nedstigningsline bør brukes i alle disse situasjonene. Opp- og nedovergående strømmer er ikke så enkle å håndtere. Heldigvis er de sjeldne, men det er fortsatt mulig å støtte på dem. Disse vertikale strømmene kan være sterke nok til å få en uerfaren dykker til å endre dybde opp til 10 meter før man innser hva som er ferdig med å skje. En annen fare ved strømdykking er dårlig sikt. Dette gjør det vanskelig for gruppen å holde seg samlet. I dette tilfellet kan du gjennomføre dykket så lenge du bruker teknikkene relatert til dykking i dårlig sikt. Strømdykking betyr å la seg selv bli båret av strømmen. Man bruker da en veivisningsline og er avhengig av normal sikt. Adskillelse fra buddy eller dykkergruppen forekommer lettere under strømdykk. Du må passe nøye på å holde deg tett inntil din buddy eller gruppe. For å kunne dykke fra et bestemt punkt, må dere ha en opp- eller nedstigningsline fra overflaten til havbunnen, for eksempel fra en ankret båt. Ankerlinen kan gjerne brukes til dette formålet. En annen kjent line er strømlinen. Den er minst 20 meter lang og slippes fra akter på båten. Bestående av en flytende line med bøye på slutten, kan dykkere bruke denne for å holde seg i nærheten av båten. Hvis strømmen er veldig sterk, kan en tredje line mellom strømlinjen og opp- og nedstigningslinen settes opp, slik at ettersom dykkerne går ut fra akter, trenger de ikke svømme for å nå nedgangslinen. Når du gjennomfører et rivdykk, er den største faren adskillelse fra din buddy, gruppe eller båt, så det er anbefalt at alle dykkere bærer en overflatemarkør, og at denne har tilstrekkelig med line. La oss nå se på gjennomføringen av kursdykket. Dykking fra ankret båt. Så snart du kommer ut i vannet, beveg deg umiddelbart til strømlinjen. Dette for å unngå at du driver vekk fra båten. I buddypar går man ned langs linen, mens en hele tiden holder kontakt med den. Når du når bunnen, bør du starte dykket med å svømme mot strømmen, og gjerne så nær havbunnen som mulig, hvor strømmen er svakere. Stein og steinblokker som bryter strømmen kan også gi deg mindre motstand. Den minst anstrengende delen av dykket vil være tilbaketuren, som vil være medstrøms. Under oppstigningen kan du bruke en John Line under sikkerhetsstoppet. Den lar deg ligge litt bort fra lina, slik at dykkerne ikke ligger i en for tett klynge. Strømdykking. Under strømdykking lar du strømmen transportere deg langs bunnen, mens dykkerbåten følger i overflaten. Det er viktig at gruppen holder samlet. Det er anbefalt at hver dykker i gruppen har en overflatemarkør i tilfelle de mister kontakt med gruppen. Mot slutten av dykket utløses en overflatemarkør, og gruppen holder seg tett samlet og stiger til overflaten. Man kan bruke linen som referansepunkt ved å holde snellen mellom tommel og pekefinger. Strømdykking er ikke tilrådelig i dårlig sikt, siden det er vanskelig for gruppen å holde seg samlet. Hvis et buddypar ikke lenger kan se gruppen, følges de samme prosedyrene som gjelder når pardykkere kommer bort fra hverandre under et vanlig dykk. Dersom gruppen blir delt, ser man etter de andre i så lang tid man blir enige om under dykkerbriefingen.
Finner man ikke hverandre igjen, stiger dykkerne til sikkerhetsstoppdybden og utløser overflatemarkøren. Etter å ha gjennomført sikkerhetsstoppet, går man til overflaten og blir hentet av båten. Ikke utvid søket utover den etablerte tiden. Strømmen kan enkelt spre gruppen over et stort område, og dette kompliserer opphentingsjobben for båten. Utført på riktig måte er strømdykk en av de mest spennende, samtidig mest avslappende dykkeaktivitetene man kan gjøre. Instruktøren vil ta deg med på et strømdykk hvor du vil anvende alt du har lært i dette kapitlet, men tilpasset de lokale forholdene. God dykking!